Velkommen til denne episoden av Universitetsplassen Live, hvor vi skal snakke om klimakrisen og det grønne skiftet, og hvilke muligheter som finnes i havet. Jeg heter Aslak Bonde, politisk journalist, og skal prøve å styre ordet mellom de 4 panelistene jeg har med meg her i det veldig varme teltet på Universitetsplassen i Oslo sentrum. Jeg har med oss Vebjørn Bakken, som direktør for energi, det heter vel ikke program, det altså et strategisk tverrfaglig initiativ som Universitetet i Oslo har tatt, og det du sjef for, Vebjørn Bakken. Så har vi med oss Katrin Banet, som ved Nordisk institutt for sjørett, avdeling for energi og ressursrett. Og så har vi med oss Nina Jensen, marinbiolog, og var tidligere i WWW. Nå hun i Rev Ocean. Jeg vet ikke om det uttales REV eller Rev Ocean. Det altså dette forskningsskipet som også et forskningsprogram. Og så har vi Espen Barth Eide, som med fra Arbeiderpartiet i Stortinget. Han miljøpolitisk talsperson for Arbeiderpartiet i Stortinget. Bakteppet som dere jo alle vet, Paris-avtalen, som da sier at vi skal holde den globale oppvarmingen under 2 grader, aller helst under 1,5 grad, og at vi nødt til å gjøre noe dramatisk for å skape energi på andre måter enn ved hjelp av olje og gass, og det vi skal spørre om i dag, det hvilke muligheter havet gir, og vi vel alle i dette panelet enige om at de veldig store, så spørsmålet da på en måte hvordan vi skal få til å bruke havet best mulig, og hvilke utfordringer som står i veien for at vi skal få gjort det. Og da, siden vi her på Universitetsplassen, så det naturlig at forskerne får lov til å legge litt premisser. Og da tenkte jeg å begynne med deg, Katrin Banet, fordi det ikke så ofte jeg har med jurister i sånne klimadebatter. Så hva kan på en måte du som jurist bidra med i denne diskusjonen, og hva ditt perspektiv? Jurister kommer til å bidra med rammeverk, med rettsreglene. Det det å gi en god ramme basert på sentrale hensyn når det gjelder miljøvern for eksempel, men også for å tillate et aktivitet under hvilke vilkår, like vilkår for de ulike aktørene. Så det det vi forsker veldig mye på, det har vi de reglene som vi har, som vi må ha, men kan vi også forbedre disse reglene. Det bare regulatorisk, men det kan også være mellom private aktører, hvilke type avtaler, kontrakter har de mellom seg. Sånn at folk som satser på haven, de skal være sikre på at det forutsigbarhet og trygt å satse på det. Ja. Og så spørsmålet, hva du opptatt av da, med ditt ståsted? Ja, så her har jeg veldig lyst til å peke på at havet, og spesielt Nordsjø, som jeg vil gjerne fokusere litt på, har lenge vært en nasjonal og regional arena for industriell vekst og samarbeid, og kan nå i tillegg bidra til avkarbonisering av energisystemet på ulike nivåer. Skal det være nasjonalt, men også internasjonalt, og på ulike måter. Og det 3 områder, nye satsinger, som kommer til å bidra, tror vi, til en fremtidig lavkarbonvisjon for Norge og Nordsjø, og det havvind, ren hydrogen og karbonfangst og lagring. Og de 3 må ses i sammenheng. Bygge på nye forretningsmodeller, nyere tilpasset verdikjeder, og en annen ting som jeg vil gjerne fokusere på den integrert tilnærming til blant annet planleggingen som vi må ta hensyn til. Og da tror jeg at du sa noe som lett å følge opp for deg, Vebjørn Bakken, som da, jeg glemte å si, du teoretisk kjemiker, og det måtte jeg da slå opp. Det altså en mellomting mellom kjemi, fysikk og informatikk, har jeg skjønt. Jeg beklager at jeg ikke hadde det inne. Men du har også vært opptatt av dette helhetlige perspektivet. Ja. Så kan jeg si at det en stund siden jeg har vært aktiv teoretisk kjemiker. De heller ikke veldig ofte fremme i klimadebatten. Men jeg helt enig med Katrin her. Vi ønsker å se de tingene her i sammenheng. Det viktig, de henger sammen. Og nettopp der så tror vi også da at både forskning og universitetet også kan spille en rolle som en brobygger mellom de her ulike delene. Vi opptatt av det her med
og se helheten av det tverrfaglige. Vi trenger eksperter på de ulike områdene som I stand til å snakke sammen for å få frem de beste løsningene her. Og som du sa, UiO Energi, det da en av 3 sånne tverrfaglige satsninger på Universitetet I Oslo. Vi fokuserer da på bærekraftig energi og på ikke minst også energiomstillingen. Fordi vi ser at vi nødt til å bygge om energisystemet vi har. I Norge, men definitivt da I verden. Og vi ser også den veldig klare koblingen her til klima, hvor cirka det 3/4 av klimagassutslippene jo direkte eller indirekte knyttet til energi. Gjennom industri, gjennom transport og en veldig stor del direkte til energiproduksjon. Kan du si noe mer konkret om hvordan du mener at dere forskere, hvordan dette programmet kan hjelpe sånne som Espen Barth Eide og alle politikerne? På mange måter, og litt av styrken jo at vi har dyktige fagfolk innen mange ulike områder på universitetet. Vi et breddeuniversitet. Du spurte jo hva juristene kan bidra med. De kan bidra med masse. Men også samfunnsvitere, økonomer, fysikere, kjemikere, statsvitere kan bidra med ting her. Og for å på en måte få de virkelig gode løsningene, så trenger vi at de her I stand til å snakke sammen, og det en av de tingene som vi jobber med. Slik at neste generasjon av studenter, de skal bli enda flinkere til å snakke sammen på tvers av fagdisipliner. Det noe av det overordnede som vi ønsker å få til på Universitetet I Oslo. Nina Jensen, du er jo også opptatt av helhetlig perspektiv, men kanskje på litt annet. Altså, du marinbiolog, opptatt av forvaltning av havet, sånn på en måte av vannet, og fisken og alt som I det. Jeg håper å si, føler du at det de sier passer veldig bra med som du tenker også? Ja, absolutt. Og det jo ingen tvil om at samarbeid på tvers viktig, sikre gode rammeverk og juridiske forutsetninger viktig, og de satsningsområdene som ble nevnt her, spesielt havvind, jo en kjempemulighet for Norge som det burde satses mer på. Så det som viktig jo at politikerne blir enda flinkere til å lytte til det forskerne sier og viser til. De har jo understreket alvoret I klimaspørsmålet I utallige år, uten at man har fått ut fingeren av den grunn. Nå ser vi imidlertid at industrien ønsker det, næringslivet ønsker det, penger I ferd med å flytte på seg I stor skala, og Norge har fantastiske muligheter I et 100% fornybart samfunn dersom vi griper dem. Men vi I ferd med å la det toget gå fra oss, særlig hva gjelder havvind, og det vil jo være veldig, veldig trist, for det finnes knapt nok en mulighet som har vært større for Norge enn det havvind representerer. Men hvorfor går mulighet, tror du, nå skal vi diskutere den påstanden om at havvindmuligheten I ferd med å gå fra oss, men bare mens du har ordet da, hvorfor mener du at vi I ferd med å miste den muligheten? Altså hvis vi ser på utviklingen I andre land, så ligger jo leverandørindustrien internasjonalt ca. 10-15 år foran oss. Så har vi jo noen utvalgte norske selskaper som har begynt å satse, men vi ligger et godt stykke bak. Det betyr ikke at vi fortsatt ikke har en mulighet, men det krever jo at man bruker den kunnskapen vi har, åpner opp områder der det optimalt I Nordsjøen, tilrettelegger nettopp rammeverk for å få det til, og at man gir nødvendige, gjerne midlertidige tilskuddsordninger for å satse. For det ikke noen tvil om at dette kommer til å kreve mye penger og investeringer innledningsvis, men det vil betale seg. For dette kommer til å være den primære energikilden I Europa I årene som kommer. Espen Barth Eide, jeg så at du nikket ekstra entusiastisk da Bakken snakket om at her må man virkelig få altså lære folk å snakke sammen og se dette helhetsperspektivet, men du likte vel I grunnen alt det du hørte her? Ja, jeg har bare hørt ting jeg likte. Jeg sosialdemokrat, jeg elsker helhetstenkning. Det samlet plan og store sammenhengene som vår politiske tradisjon, men jeg veldig opptatt av at fakta må ha makta. Og det betyr at politikken må være kunnskapsbasert, og derfor må vi politikere lytte til fagfolk. Men det også viktig at vi får syntetisert tverrfaglig innsikt. Når jeg sier tverrfaglig, så må den også være faglig. Det skal ikke bare være tverr. Men at du har faglighet hvor man kan jobbe på tvers og sørge for at man har gode, helhetlige råd til politikkutformingen. Nina Jensen har rett I at det tok alt for lang tid før
politikere verden rundt lyttet tilstrekkelig mye til klimaforskningen. Nå gjør man det. Altså det poenget har nå gått opp for veldig mange. Folk vil forandre for eksempel hvordan man bruker energi. Og det fortsatt viktig. Det vi trenger nå jo kunnskap om hva vi bygger opp. Ikke bare hva vi skal slutte med, for det har vi forstått. Vi må slutte med utslipp, slutte med fossil, avvikle bruk av olje, gass og kull. Men det viktige nå hvordan kan du bygge en bro? Og Norge har jo på en måte en enorm mulighet. Vi har egentlig akkurat den leverandørindustrien du vil ønske deg hvis du var et teoretisk land på kloden som hadde lyst til å begynne med karbonfangst og lagring, hydrogenproduksjon, havvind. Men så har vi også et stort drawback, og det at det enn så lenge går såpass bra i de gamle næringene som vi vet vil falle, at incitamentene for å komme i gang med det nye mindre enn det for eksempel i Danmark eller Nederland eller Storbritannia, som ikke lenger har det så mye av de fossile reservene. Så de har på en måte fordelen av at de har måttet lengre. Så det vi må gjøre nå, og min generasjon av politikere, vi som har ansvar nå, å sørge for å korte ned tiden til hvordan vi kommer i gang med det vi skal leve av i det lange løp, mens vi fortsatt har inntekter fra det vi har gjort de siste 50 årene. Det eneste alternativet til det å vente 10 år, og så få det som et sjokk rett i fleisen. Og jeg mener ikke minst det som skjer i EU, som vi sikkert kommer mer inn på, det gir et veldig tydelig signal til at dette går fortere enn mange trodde for bare noen få år siden. Bakken ba om ordet. Dere kan kaste dere litt på hvis dere vil det nå. Kom igjen, Bakken. Jeg tenkte bare å følge opp det veldig kjapt, for vi har jo forskere som også har sett på dette her, og det de finner jo at det en slags omvendt kobling her mellom interessen for blant annet fornybart i olje- og leverandørindustrien og oljeprisen. Så man ser at når oljeprisen har vært lav, så øker interessen, man prøver å diversifisere, prøver å se etter nye markeder, og så hvis oljeprisen da går opp igjen, så dabber den interessen, og så faller man veldig lett tilbake igjen til de gamle markedene, og det selvfølgelig, vi skjønner jo det også, det vanskelig å si nei til kontrakter da med olje- og gassindustrien som betaler veldig godt. Da det som ligger nærmest, og det der man hopper. Så det kanskje noe av den rollen som politikere etc. må gjøre, å prøve å være litt sånn motkonjunktur til dette her. Der har det også vært tendens til at politikerne mest opptatt av dette her, litt sånn i takt med industrien da når oljeprisen lav. Men det her må man få til motkonjunktur, slik at man opprettholder interessen og griper de mulighetene som Så jeg er helt enig med Nina også, at det noen tog som går her. For bunnfast havvind så det kanskje kritisk nå, for flytende havvind så har vi en god mulighet til å hoppe på, for der det fortsatt tidlig. CC også en god mulighet, hydrogen en god mulighet, og vi må og bør gripe de her. Og her blir det jo sagt veldig mye klokt, og jeg tenker jo mulighetene våre perfekte akkurat nå, fordi vi har sett konsekvensene av oljeprisfall, vi har sett konsekvensene av endringer i energimarkedene. Oljeindustrien har vel aldri vært så rystet som den har vært i år, og vi vet at det bare et tidsspørsmål før den avvikles. Så det politikerne veldig enkelt egentlig kan gjøre nå, jo å sørge for å fjerne insentivene for å fortsette med den oljerelaterte delen av virksomheten, enten det TFO-ordningen eller subsidiene som gis direkte og indirekte, og sørge for gode insentiver for å satse på fornybar energi, enten det havvind, batterier eller andre typer teknologier. Men det skal ikke Barth Eide svare på med en gang, fordi det vi jo erfarte denne våren, det var jo at det var et stort flertall av politikerne som tenkte at olje viktigere. Altså, de ga oljenæringen noen veldig gode rammevilkår fordi prisen var lav. Så spørsmålet jo på en måte, når vi har det Stortinget vi har, og Arbeiderpartiet var jo med på det, altså kan man med utgangspunkt for eksempel i universitetet tenke seg måter å på en måte få knukket den negative sammenhengen på da, ikke sant? Altså forskerne deres viser denne sammenhengen mellom oljepris og interesse for nye ting. Kan det være noen regulatoriske ting? Kan man for eksempel lage noe system for å få brukt oljeriggene på en måte som gjør at man gir insentiver på den måten? Jeg bare spør, det noen som har noe? Og forskerne har første rett her i denne samtalen. Men for all del, alle dere andre skal være med. Ja. Først vil jeg gjerne komme tilbake for å svare på det, fordi det mye som kan gjøre, så det vi forsker på, det at fakta, politikerne bør ta hensyn til kunnskap, og beslutningstakere må
gjøre det. Det faktisk et krav I mange land å treffe og fatte beslutninger basert på kunnskap. Så kunnskapsbasert beslutninger definert som et krav. Det ofte undervurdert. Og så må dette gjøre veldig kjapt, dere var inne på det. Rask avkarbonisering, det går ikke fort nok, og vi har hatt et godt eksempel igjen I sommer. Det mye som har skjedd I sommer fra Irland, hvor det har vært en ny avgjørelse fra Høyesterett, og det den andre etter den Urgenda-saken, hvor Høyesterett konkluderer at ambisjonsnivå for de ulike landene, de planene ikke høyt nok. Så dette har vært viktig og prinsipiell rettsavgjørelse som har kommet I sommer. Og du hadde jo da, og det føyer seg til at I Nederland har det vært tilsvarende rettsavgjørelser? Ja, ikke tilsvarende, fordi det ikke regelverk, det ikke rettssystem, det ikke grunnlover, men ja, det at ambisjonsnivået ikke høyt nok, det går ikke fort nok, og da det statens krav også til å tilrettelegge for den raskere avkarbonisering som kan hjelpe til å nå målene. Det mye som kan gjøres, og jeg vil gjerne understreke et sammenheng når det gjelder forhold til oljeindustrien, det også benytte mulighetsvindu som står foran oss før at den forsvinner. Og det noe som veldig høyt på agenda I andre land, som for eksempel Nederland, Storbritannia, men ikke I Norge. Det akkurat det å benytte mulighetene til å for eksempel gjenbruke installasjoner som på kontinentalsokkel, og som kommer til å bli fjernet I løpet av noen tiår. Nederland har kommet med en egen strategi om det. Hvordan kan vi gjenbruke disse teknologier for drift av bioenergi, mat og så videre, havenergi, hydrogenproduksjon. Ja. Jeg veldig enig at vi trenger veldig konkrete insentiver for å gripe disse nye mulighetene tidlig fremfor sent. Og det kan være gjennom skatte- og avgiftssystemet, både skattelette, skatteøkning, det kan være forskning og utvikling, det kan være bruk av offentlig eierskap, det kan være forbud og påbud, det kan være en rekke krav som myndighetene kan sette I partnerskap med næringslivet. Jeg har lyst til å kommentere det Bakken sier, for det jo helt riktig beskrevet at interessen på produsentsiden avhenger av oljeprisen den veien. Men det som på en måte redder oss at på konsumentsiden det jo motsatt. Fordi et land som importerer energi vil jo bli mer interessert I alternativ energi hvis oljeprisen høy. Og halvparten av det vi produserer olje og gass. Olje til verdensmarkedet på verdenspriser. Gass I sin helhet til Europa. Når Europa skal bort fra fossile brensler, så hjelper det ikke at vi synes det en dårlig idé. Altså, de kommer til å gjøre det likevel. Så det signalet som nå ligger I det som skjer ute I vårt fremste marked, som sier to ting. Vi vil ha mindre av noe vi har kjøpt av dere til nå, og så vil vi gjerne ha mye mer av noe dere også kan levere. Da det liksom et poeng å legge sammen 2 + 2 og si at kanskje vi da skal gjøre mer av det nye og mindre av det gamle. Dette har ingenting med egentlig ikke å slutte med noe. Det har å begynne I tide, for det med avslutningen, det tar nok markedet seg av. Om et marked som igjen styrt av politikk I andre land. Det jo ikke vi som bruker olje og gassen først og fremst, det de som kjøper den. Men det å komme I gang slik at vi treffer et fremtidig marked som nå I løpet av 2020-årene kommer til å endre seg signifikant I forhold til oss. Og da trenger vi da nettopp regulatoriske systemer, insentiver, teknologi, som gjør at vi klarer dette her. Nina Jensen har helt rett I at vi har en nisje, vi har en mulighet for å vinne disse nisjene nå, men venter vi noen år, så har andre tatt dem. Vi kan fortsatt lage havvind, men det vil da være med teknologi vi importerer fra dansker og nederlendere og britter og kinesere og alle andre, ikke noe vi har laget selv. Da blir det mindre jobber I norsk leverandørindustri, for vi gikk ikke I front. Ja. Jeg tenker jo at det her virkelig universitetsmiljøet kan bidra med å fremskaffe det kunnskapsgrunnlaget som vi trenger, og bidra med den helhetstenkningen som mangler. For det veldig mange av oss som prater om det grønne skiftet, grønn omstilling, vi skal vekk fra fossil over på noe annet, men hvordan skal det skje I praksis? Hva betyr det helt reelt på det regulatoriske, på alt mulig rammeverk? Hva skal vi satse på? Hvordan henger det ulikt sammen? Hva trenger vi da av kompetanse? Hvordan kan man bruke den kompetansen vi har I oljeindustrien til å levere på det? Og så videre. Hvis man raskt kunne sette sammen den pakka,
sørge for at da politikerne lytter til det og implementerer, ja, så tror jeg vi har en veldig god mulighet til å komme videre. Ja. Veldig kort, bare si det. Jeg er ikke så veldig glad i det her uttrykket alternativ energi. Fordi for det første så høres det litt sånn tvilsomt ut da, og for det andre så høres det jo ut som det er liksom et alternativ, men vi har jo ikke noe alternativ. Du vil ikke være del av alternativbevegelsen. Og så vil jeg bare si, det er godt, godt poeng det her med konsumenter som selvfølgelig da ikke liker høye oljepriser, men så vil jeg bare trekke for en målgruppe, også det er studentene våre. De pusher også på, de pusher oss, og der skjer det mye spennende altså. Men dere som altså vi er jo opptatt av helhetstenkning her. Vi har nevnt vindkraft til havs, vi har nevnt så vidt hydrogen, og vi har nevnt CCS, altså fangst og lagring av CO2. Men det er jo slik at i veldig mange av de miljøene som jobber for å få til endring, så er det jo ulike oppfatninger om hva man skal satse på. CCS er jo da mer og mindre ettertraktet, litt avhengig av hvordan man ser på i det hele tatt bruken av å ta opp gass, ikke sant? Sånn at er det en forutsetning at vi satser på alle disse tre tingene? Både, altså er hydrogen en nødvendig følge av vind til havs? Er CCS en nødvendig forutsetning for å få til det grønne skiftet? Ja, Katrin? Ja, jeg vil si det er to sider av saken her. Du kan si at ja, dette er målet. Klimareduksjonsmål, forsyningssikkerhetsmål, industrielle mål. Dette er målet, og så må dere komme med forslag. Og dette er basert, det kan baseres, og det burde baseres på en mer teknonøytral tilnærming. Så la markedet og ideene komme, og så ser du på økonomiske rammevilkår. Er dette lønnsomt? Ikke bør vi støtte. Og det andre er å være litt mer proaktiv og se ja, jeg vil satse på hydrogen. Og så får vi nå vet vi at EU kommer med sannsynligvis mål. Det er bare ikke bindende mål, men det kommer. Vi vet der er det et marked, og det er bra for miljøet hvis det er en hydrogen. Havvind, det er også bra for å øke andel fornybar energi i energisystemet, også fordi det er bra for økonomisk vekst, og dere snakket om konkurranse. Det er noe vi har også forsket på, det er teknonasjonalisme. Det er en konkurranse mellom landene. Så da går du litt mer proaktiv på å støtte, vise teknologier. Så det er to tilnærminger her. Så det er flere ting her. Det ene er jo at situasjonen i dag er jo at vi er fryktelig avhengig av olje- og gassindustrien i Norge. Så jeg tenker at vi skal jo ikke da bare satse på én hest videre. Det må være fornuftig å prøve å diversifisere og plukke noen av mulighetene. Så er det ikke sikkert at Norge lykkes med alle de tre tingene vi har snakket med, for eksempel. At vi blir ledende. Men lykkes vi med én eller to av de, så har vi i hvert fall kommet betydelig videre. Og så er det som Katrin var inne på helt innledningsvis, det er også noen interessante koblinger her. Så hvis vi tenker på det her med verdikjeder etc., så er det jo da tidligere så var det veldig sånn klare verdikjeder, en sånn 1-til-1. Hvis vi går langt tilbake så gikk vi ut og hentet ved, og så brant vi veden, og så lagde vi mat. Helt greit. Så fikk vi vannkraft, den ble en sånn 1-til-mange-sak, hvor vi kunne bruke den her på mange måter. Men fremtiden her er jo mange til mange, med ulike energibærere. Og det betyr at de verdikjedene, de henger sammen, og det vil være veldig vanskelig å ta enkelte verdikjeder her og hente ut mye langs en hel verdikjede, for det vil antagelig være ulike nasjoner, ulike aktører som henter ut. Men hvis vi da er med på denne koblingen mellom det, så gir det oss enda flere nisjer, hvor vi kan bli gode og hvor vi kan bidra. Så vi kan være litt gode på hydrogen, litt på havvind, litt på CCS, eller CCS kan vi vel ikke det, eller der også? Jo. Ja, akkurat. Altså skal vi nå et 100% fornybart samfunn og løse klimaproblemet, så må vi satse på alle disse tingene. Men om det er riktig for Norge å satse på alle tingene, eller om det er andre som ligger lenger fremme enn oss, det er jo de tingene vi må vurdere. Og det er jo derfor havvind som et eksempel synes jeg, så spennende for Norge, fordi vi har optimale vindressurser, vi har en leverandørindustri som vi må omstille, og som kan passe perfekt inn i havvindsatsning, og det vil gi mange arbeidsplasser og høy inntjening. Derfor så er jo det et åpenbart satsningsområde. Så må man jo vurdere i hvor stor grad er vår industri, vår kompetanse og teknologi, og ikke minst kostnadsnivået i Norge egnet for å drive fram for eksempel CCS eller hydrogen. Men alle disse tingene vil trengs,
og bør satses på. Men hvorfor skal vi ha havvind utenfor Norge? Et kjettersk spørsmål. Altså, teknonasjonalisme snakket du om. Altså, det som kommet av store havvindanlegg foreløpig, ligger jo utenfor områder hvor det virkelig kreves strøm direkte. Vi må jo da kanskje lage flere utenlandskabler for å eksportere strøm, og så skal vi ha havvind. Det ikke bedre å putte den havvinden der hvor vi sender strømmen til? Du må jo putte havvindanleggene der hvor det blåser best. Ja, det var et godt svar. Og når vi har de mest optimale vindressursene, så sier det seg jo selv at de må plasseres der. Og da kan du jo velge om det noen andre land som skal ta ansvaret for å bygge de ut, eller sitte på teknologien og arbeidsplassene, eller om vi skal få det. Jeg synes jo det siste. Du må naturligvis legge havvindparkene der det blåser best, men også der det relativt nært et marked. For det en del steder på kloden det blåser hvor det ikke noen, så du bør på en måte legge dem. Og der Nordsjøen egner seg veldig godt. Så Arbeiderpartiet har laget en egen Nordsjøplan som snakker om alle disse tingene og understreker helhetstenkningen i det. Og da det for vår del, vi jo flere havområder, men Nordsjøen som også har mye teknologi knyttet til oljen, egner seg spesielt godt, fordi du da kan bruke den både i oljeindustrien selv, så lenge du har den til elektrifisering. Du kan eksportere den til et Europa som hungrer etter mer grønn energi, og etter hvert lenger fram kanskje koble det inn på det norske nettet også. Og det en veldig alvorlig misforståelse som jeg veldig ofte hører av folk som tror at vi har nok strøm. Nei, vi har ikke nok strøm. Vi har nok strøm akkurat nå til det vi bruker strøm til akkurat i dag. Men når vi skal elektrifisere mye mer, så kommer vi til å trenge mer strøm også i Norge, og uten å bygge ut mer, så kommer vi til å bruke disse kablene til å importere strøm, ikke til å eksportere strøm det meste av tiden. Det jo en vekselvirkning, altså vi importerer og eksporterer avhengig av ulike former for produksjon, men da blir vi etter hvert en netto importør, stikk i strid med det mange har trodd, for vi kommer til å måtte ha mye mer strøm i Norge om vi skal få til vårt eget grønne skifte. Nå var det jeg som åpnet for en debatt jeg definitivt ikke ønsket, den om kraftledninger til utlandet, men Men bare for å ta den der med hydrogen, som jo også en viktig bit av dette, så jo det nettopp noe av grunnen at da har man en energibærer som kan fraktes, og da trenger du ikke nødvendigvis å ha de vindparkene akkurat der hvor du skal bruke strømmen. Du kan bygge vindparker for eksempel i Finnmark, og så produserer du hydrogen, og så bruker du den der igjen, du har ulike bruk. Den kan brukes i industrien, den kan brukes til grønn skipsfart, diverse. Den kan kanskje brukes til å gjøre Svalbard til et mindre utslippsintensivt samfunn. Dessverre så går tiden så alt for fort. Vi har nå snakket mye om, ikke så veldig mye om CCS, men litt om hydrogen, spesielt vindkraft til havs. Det jo mye annet man kan gjøre i havet også for å få til det grønne skiftet, med alger og kanskje få all oppdrettsvirksomheten ut på havet, mye sånt noe. Det ting vi overhodet ikke har snakket om nå, som på en måte blir en mye større sånn jeg så på Nina Jensen fordi jeg tror jeg vet at du mener det. Ja. Absolutt. For Norges del så tenker jeg jo både på tareskog eller skog i havet som en kjempespennende mulighet. Anslag viser jo at man kan ta opp 40-50 ganger mer CO2 med skog i havet enn skog på land. En veldig stor mulighet hvis det gjøres riktig. Skipsfart en annen mulighet. Norge en verdensledende skipsfartsnasjon. Hvordan kan skipsfarten bli grønnere? Og ikke minst, hvordan kan vi flytte mer matproduksjon i havet? Fordi vi kan ikke fortsette å produsere mat på landjorda sånn som vi gjør i dag. Og det forfølger vi ikke egentlig. Så var det en ting som jeg var litt opptatt av, og det mineralutvinning på havbunnen. Det sa du til meg, det vel du veldig imot, Nina Jensen, ikke sant? Fordi det skummelt, sånn økologisk. Ja, på nåværende tidspunkt har vi ikke nok kunnskap, så vi må få kunnskapen først, så kan vi vurdere det. Men så, Vebjørn Bakken, jeg snakket litt med deg om dette på forhånd, altså du hadde noen sånne mer praktiske innvendinger egentlig? Jeg også litt skeptisk her i forhold til at dette utrolig krevende, og jeg ikke helt sikker på om noen villig til å ta den risikoen. Det vil ta lang tid å bygge ut dette her, og i hvert fall hvis vi snakker om da gruvedrift på dypt vann, så har du et energihandicap her, med rett og slett å frakte ting opp til overflata, som gjør at jeg ikke helt ser at jeg kan konkurrere med gruvedrift på land, i hvert fall på kort sikt. Altså. Espen Barth Eide i Arbeiderpartiet, dere har jo tatt et initiativ, eller Stortinget har jo lagt til rette for det, men
Det vi har gjort at vi har nå et moderne lovverk for gruvedrift til sjøs, med nettopp et godt regulatorisk regime, som nettopp sier at man skal ta behørig miljøhensyn, man skal lytte til kunnskap, og som tar inn over seg at teknologien finnes ikke i dag, men den kan finnes i morgen. Så der har vi altså lovene på plass før det har skjedd noe. Og så vil jo da teknologi, økonomi, miljøspørsmål avgjøre om dette vil lønne seg etter hvert. Men det vi vet at det grønne skiftet krever mange mineraler. Vi skal riktig nok ha en sirkulær økonomi og bruke ting om igjen, men du kommer til å være masse behov for batterier og en rekke andre ting som bruker metall, nettopp fordi vi skal slutte med karbon, og da må vi ta inn over oss at vi kanskje må bidra til det. Og Catherine Banet, om det da skulle bli sånn at politikerne vil drive med gruvedrift til havs, så har du i vår kommet med en bok hvor du da har, sammen med flere andre, hvor du sier at i hvert fall det regulatoriske i orden, ikke sant? Delvis. Delvis bare. Og så det i utvikling, og det noe med lovverket at først det menneskeskapt, så det konsensus, regler, og ikke enige om det, og så må det tilpasses. Det må være fleksible nok til å kunne tillate også nye teknologier, samtidig som å beskytte mot noen andre hensyn. Men så det som interessant også i den sammenheng, vi snakker om gruvedrift, det at vi har et regelverk må suppleres, særlig når det gjelder miljøhensyn og hvordan skal vi gjennomføre disse konsekvensutredningene, men også det med sammenheng mellom det internasjonale regimet i området, som under kompetanse til den internasjonale havbunnsmyndigheten, som også utvikler sine koder og sine regler, retningslinjer, også det nasjonale regimet, hvor det også en viss konkurranse mellom landene og EU, jeg håper vi kommer tilbake til det, og så ser på utvinning av mineraler. Hvis jeg kan kaste et annet begrep, det var veldig mange gode begrep her, i forbindelse med det du sa, Nina, og med andre typer ressurser, det grønne skiftet, det dreier seg veldig mye om energiomlegging. Men vi burde også sette debatten i et større perspektiv og snakke om økologisk omlegging, og hvordan vi bruker ressursene, eller bruker eller ikke burde bruke. Sirkulær økonomi en del av det. Vi har sett også konkrete eksempler med covid-19-pandemien, at vi ønsker et ny vekstmodell, og det har også, vi ser også at det kan være kumulasjon av kriser som presser på naturressurser. Bare for å ta 2 eksempler, nylig, hva skjedde? Vi har Mauritius som både opplever en miljøkatastrofe og har vært gjennom en pandemi, og i Libya vi har en industriell katastrofe og pandemi. Kumulasjon av disse krisene gjør det veldig vanskelig for å vekse igjen, og økologisk omlegging, som sagt, burde være mer diskutert. Det fine med podcast at vi har muligheter til å gå litt over tiden, men hvis jeg lar alle dere 3 andre også få lov, for det var veldig gode perspektiver, veldig fint at du fikk sagt det, men jeg litt redd for å la alle dere 3 andre få lov til å komme med deres perspektiver også, fordi vi godt på overtid, sånn at da tror jeg at jeg sier tusen takk til dere 4 som kom her, altså det var da Nina Jensen, og så var det Catherine Banet, og så var det Espen Barth Eide, og så var det Vebjørn Bakken. Tusen takk for at dere stilte opp.